Vet du hva som fungerer på din Facebook-page? Dette her viser Color Line sin utvikling over tid, og hvor mange som har snakket om deres page. Her kan jeg scrolle i tid, og gå tilbake eller fra. Jeg kan også legge på andre pager oppå, for å sammenligne min page. Igjen kan jeg scrolle meg ut og inn i tid. Jeg kan i tillegg se utviklingen over fans, og se når økningene mine kom. Her ser vi økningen har vært høyere på Standard Line enn det har vært på Color Line, og det var spesielt en tid her hvor det kom mest fans. Jeg kan, hvis jeg vil, legge til flere. Så her legger vi til DFDS i samme graf. Hvis du ønsker, kan du lage deg flere grupper og sammenligne flere bransjer. Her er for eksempel bilindustrien, hvor jeg ser utviklingen over hvor mange som snakker om tre brands, og jeg kan se samme utviklingen i antall fans. Legg merke til her, her er Toyota hatt en massiv økning i antall fans, men de har ikke hatt like mange som snakket om brandet som vært hos dem. Altså den genererte 400 fans, den genererte 25 000 fans. Det er interessant data å vite. Dette verktøyet her, og mer til, har du tilgang til gratis i din konto fra og med i dag. Snakk med oss, og vi gir deg tilgang.